Velkommen til nye tips og som er opplagte. Yes, og i dag er tema rammer. Og vi tenker i hvert fall at det burde være opplagt at hvis du har en viss sum med penger, du har et budsjett, eller det er en fartsgrense på veien, så gir det noen muligheter og begrensninger. Og du kan overholde det eller ikke. Og så kanskje er det opplagt for deg at rammer eller kontekst, det skaper muligheter og begrensninger. Og at en liten endring for rammene kan gi stor forskjell. Og at det ofte er smartere å starte der enn bare med det som skal gjøres, for eksempel. Og samtidig så kjenner man fra de mennesker som fortsetter å holde på gamle rammer som ikke fungerer. Eller de har ikke så mye fokus på rammene i det hele tatt. De tenker at det spiller vel ikke så mye rolle, hvor mye tid vi har, hvor mye penger vi har, og så videre. Så dagens tips er at hvis du da forholder deg til rammer som ikke er nyttig for deg, gjør noe med dem. Og kanskje har du et tips i forhold til dette, hvis dette er så opplagt for deg, så del med de som kan ha glede av det.